Hallo, ny verden! Se på de nusselige pelsuglene! Vi er ikke øgler, vi er varmblodige. Jeg heter Gris, dette er Panda og lillebror. Jeg heter Blomst, fordi jeg lukter bedre enn de andre. Det er mannen min, Stein. Tvillingene, bygg og ugg. Vi begge er den onde tvillingen. Dette er moren min, Gretne Piggen. Ja. Å, hun liker dere. Og dette lille marerittet er Muse. Hallo, Muse. For en søt liten baby. Ja da! Peteters småtasse blir mett i kveld. Blir vi nødt til å redde Muse? Kom igjen, brødre, etter den muskuløse fuglen! Opp med nebbesmattinger! Masse proteiner i dag! Pappa har salami til dere! Hei der, hønsehjerne babynapper! Hei, hvem er dere tre? Slipp Muse fri! Dere små øgler var så modige. Hadde det ikke vært for dere, ville lille busemann blitt fuglemat. Fuglemat! Oi! Sjekk de flyvende taxiene. Vi er i fremtiden. Jeg tror en takk er på sin plass. Bare hyggelig. Nei, du. Dere burde takke meg. Dere tre hadde vært flate som fluer på en bilrute hvis ikke jeg hadde reddet dere. Tusen takk, ordfaretussebene. Ordfører Tusenbein, velkommen til Billeby. Det er så hyggelig her. Dere har valgt en flott by, om jeg skal si det selv, som jeg gjør. Arbeidsledigheten er minimal. Dere får dere fort en jobb. Jobb? Nei, vi liker ikke jobb. Det er for mye jobb. Isbjørn er pensjonert. Tull og tøys. En jobb er avgjørende for å trives som borger i Billeby. Dere finner nok noe som passer. Savnet? Hvem vil billenappe tre søte silkeormer? Og de er tre, sånn som oss. Isbjørn føler empati for første gang. Hei, vi kan finne dem. Det kan være jobben vår. Det er ikke noe dere trenger å bry dere om. Vi har våre beste detektiver på saken. Her, prøv denne fine kontorjobben i stedet. Ordfører-selfie, stem på Tusenbein!